Jeg synes plan- og bygningsetaten er en spennende arbeidsplass fordi man får varierte oppgaver og har masse ansvar. Man møter nye mennesker i form av veiledning, møter, sitter i kundesenteret. Det synes jeg er veldig, veldig spennende, og det gjør hverdagen mye lettere, og det gjør at jeg gleder meg å komme på jobb. Jeg får være med å planlegge byen vår. Jeg får være med å lage en bedre by, sagt litt ekstra stort. Jeg får også være med å lage en moderne etat. Vi jobber med å gjøre etaten vår mindre byråkratisk, gjennom enklere og bedre prosesser. Jeg tenker at plan- og bygningsetaten har et overordnet perspektiv og et ansvar for å tenke ikke bare 5 år frem i tid, men vi skal tenke byutvikling når det gjelder 20, 30, 50 år frem i tid. Vi jobber jo for at Oslo skal bli en enda bedre by, vi jobber for at det skal bli en grønnere by, at det skal bli enklere og mer effektivt å ta seg rundt, og at vi skal ha en fokus på at byen skal bli bedre for mennesker som bor her. Og det opplever jeg at vi er tett på her i plan- og bygningsetaten.